Masud, som er egentlig bare Martin Kolberg i persiske foreklær. Hadia, Lubna, de er en minoritet i Arbeiderpartiet. Og nå tror dere jeg snakker om hudfarge? Nei. De er minoritet i partiet, som meg. Fordi den største organisatoriske utfordringen er at vi ikke klarer å mobilisere mange nok av de unge voksne. Generasjon Y, folka mellom 20 og 35. Mange i generasjon Y er nettopp ferdig med studier eller fagbrev, har fått sin første jobb, og kanskje første barn. Det er travle liv. Vet dere? Vi har 230 000 studenter i Norge. Tallene viser at en tredjedel ville stemt Arbeiderpartiet, men de gjør det ikke. Jeg er varaordfører i Europas raskest voksende hovedstad. Det forplikter. Derfor har Raimond og jeg testet ut noe nytt. For hva er det vi er vant til? Jo, vi er vant til å be lokallagene nominere navn som har vært med lengst og bidratt mest. Men nå snudde vi på kriteriene og ba om å få navnene på de som hadde vært med kortest, og som ikke hadde bakgrunn fra AUF, og var i aldersgruppen 20-35. For laget var dette krevende, men vi møtte 40 personer fra 40 ulike lag i Oslo Arbeiderparti, unge, voksne, nye sosialdemokrater. Hadia nevnte Jodel. Jeg skal forklare Jodel. Og der kan alle dele informasjon anonymt. Den mest relevante informasjonen, eller den mest populære informasjonen, blir heiet fram. For å si det sånn, det første møtet med disse folka var litt som Jodel. De var helt nye, og den mest relevante informasjonen ble heiet fram. For de sa, hvordan kan jeg engasjere meg i det jeg er mest opptatt av? Hvor i Arbeiderpartiet kan jeg diskutere ideologi? Og mitt første partimøte lokalt var litt skremmende. Folkens, generasjon Y blir bare flere og flere, og flere og flere flytter til storbyene. Derfor satte vi på forrige landsmøte med partisekretær Raimond i spissen målet om å vinne storbyene for å vinne valg i fremtiden, les 2017. Gode Kjersti, jeg er ombud for nesten 700 000 mennesker i en storby. Denne generasjonen er ikke bare viktig for meg. Denne generasjon Y er viktig for hele sosialdemokratiet. I 2015 nådde vi det målet. Vi vant storbyene. Vi må bruke denne historiske muligheten til å mobilisere fra denne generasjonen til vår bevegelse. Men da må vi fornye oss, reformere oss, som Arbeiderpartiet alltid har gjort før. For å bruke Brattlis ord, vi må forstå tidsånden. Eller for å si det som noen kids ville sagt på Jodel, det er vår tur å innse nå. Vi må utvikle et bedre tilbud til denne generasjonen, og jeg gleder meg til å gjøre akkurat det. Takk.